I dag så kommer syklotronen, som skal produsere de radioaktive stoffene som vi trenger for å lage de PET-tracerne til pasientene, altså det vi trenger for en PET-undersøkelse. Syklotronen står i en betongbunker med 2 meter tjukke vegger og tak, så først så må det løftes av et betonglokk på 2 meter, og så skal syklotronen heises ned da, i det velvet der det skal stå. I dag så får vi jo flytt opp radioaktivt sukker fra Oslo med privatfly. Fordi at halveringstiden er så kort, 2 timer, så må det sendes med privatfly, og det er veldig dyrt. Når vi får produsere dette selv, så får vi mye mer muligheter. Vi får gjort flere PET-undersøkelser, flere typer undersøkelser, som vil ha stor betydning for pasienter.